ganger. Har de det? Ja. Oi, oi, oi. Det er faktisk fem... Nei, åtte, mener jeg. Det har springt åtte ganger. Det er fem... Stemmer det? Ja. Det har springt åtte ganger der oppe. Tror du det? Åtte. Det, ja. Der er nok det. Kom da. Er det baby noe der? Mm. Mm. Pass på at ingen flykter herfra. Ja. Jeg holder en. Det er den. Se så glad i deg. Og mamma skulle så mye i dag. Mamma, så er alle her. Ja, det er bra. Jeg kan få mat her ute. Det er litt bedre. Ja, for da får du ikke... Nei, men testen kan ikke få mat. Nei. Nei, nå må vi gjøre test. Test. Da må vi ta hund. Litt hund. Men det er den første år, så fikk jeg gå på kule kommende. Hva var det? Det var et tegn. Det er sånne tegn jeg tar, vet du. Men vent litt, vi må bare finne på det her nå. Ja, skal jeg finne det? Ja, hvis det henger rett inn på deg, så gud.